Fellesskap med Miriam arbeider i Afrika. Vi arbeider i Liberia og i Kenya. Og visjonen til fellesskapen at hjelpe kvinnerne til å livbjerge seg. Kvinner i Afrika ser arbeidsammer, og der har også arbeid, og då er så fram etter. Men det som vi arbeider noen, og vi har som kvinner noen til at her har vi ikke det som skal til for å kunne fære til arbeid, så at arbeidsløse ser størst. Det som en mamma aller gledest for, det at hun kan tjene så mye penger at hun kan få breie bord hver dag og til området, og at hun også kan sende sine bøtten i skolen. At hun også har penger til at bøttene blir syk, og de skulle ha lagt hjelp. Og dette det som Miriam vi å gjøre, tror at vi vil gjerne ha en hjelpefellesskap som boradikker. Og det det som aller viktigast til oss, til å ha en boradikkende fellesskap, så at peningene som vi samler inn, blir brukt så vel som gjørlig. Og det viser seg at det hever etnast oss ser vel, ikke mer, men oss tror at vi så nek som stander sammen, så utan tykkere hjelp, så har jeg slett ikke bor til. Jeg ser takksom for at det har hjelp som Miriam fær. I 2018 begynte jeg så fotlet til fellesskapen, og det viser seg at det engagerer godt. Navnet Miriam kommer fra Bibelen og Mosebok. Her i Miriam kommer dansende ut ved sine kvinner og sine koner og i glimskall i hånd. Og den gleden og det året som Miriam visste til øyne til som umynden til kvinnen, at vi har det her, nekvar har det her året, men ikke alltid omstøvner. Og hvis vi gjør omstøvner, så at vi kunne holde dette året ved lykke, så viste det seg at kvinner då er medelig vel at arbeide, og då er medelig vel at holde av frem og sitte inn i fremtiden av øsene. Og det som jeg kjenner akkurat kvinner, og i Kenya og Liberia, at det ser takksomme og ser gleder, og ser arbeidsomme. Jeg kunne også mer si at jeg synte nå om koronatøyene, tror at nå tar i korona herjer til åkken, så hører vi nek på om hvordan bensjen folk og også vi om Liberia som bare for noen år siden var utsatt for ebola-epidemiene, så det av medelige rakt øsene nå til i korona kommer rakt. Det minnes til tøyene til ebola var. Og ung skriver til meg av Facebook, av Messenger, og sier, «Mam, jeg så bensjen». Og det som tøy at de vet hva det innebærer, tøy at da man bor så tatt sammen som de gjør, så kunne det ikke være søtterhalt, på samme måte som vi kunne. De har helt unge hjelpepakker som vi tar. Og tøyene kommer også at alt skal lukkes nye, og da alt lukkes nye, så betyr det at de kunne ikke få ut å kjøpe mat. Og da de ikke kunne få ut å kjøpe mat, så det ser torrførst til tøymon å vite hvordan så skulle bære seg at. Men vi fatt ikke fort. Vi ble vi at hjelpe dem, vi ble vi at være kreativ. Fellesskapet Miriam klarer jeg i 1. mars måned, 1. april, å sende 30.000 kroner til Liberia. Således at vi kunne kjøpe røys, og kjøpe spanner, vi kunne kjøpe klorin og såpe, således at de kunne vaske henter. Vi kunne også rense brunnene, således at de hadde rent vatt, disse tøyene. Og således kunne vi være vidt til at hjelpe her som hjelpen trenger mest. Øysene selv om korona ikke åkken, så ber det til å hjelpe. Og Miriam takker for alle hjelpene som vi da har finnet. Og få alle tøyene. Miriam har en Facebook-side, og
Det är nekva suttja Facebook som Miriam gör. Jag lägger nekva ut och röjna vara aktiv här ute av Facebook. Så om du önskar att följa mer vi i arbetet så är du välkommen att be om ombön att komma av syna till Miriam. Och ösne av mina syna, till här lägger jag ösne jaunan ut så läs att tippa handmaten ösne dagliga kunna följa vi i arbetet. Det är nekbøtt som også vi og i sin arbeid nå, der man husker om at Miriam, kvinnorna, øyer ofte nekbøtt. Og det er ikke bare til egne bøtten som de har, men de har ofte bøtten til familien i øyne byggvandet til seg. Og bare i Liberia iverholdtrus Miriam-kvinner og flere 100 bøtten. Detta arbete växer och det är glädjligt. Och vi har en vision om att vi de kommande åren skulle lägga nekva kvinnor att träd. Hoppen någon till där standa i kö för att komma in. Vi har en semeskola här är 20 nämningar av semeskolan någon. Och vi har planer om att bygga semeskola och ärastan i landet än bara i Monrovia. Innanför den nästa 3 åren inser vi att det ska 100 kvinnor att träd som vi och hjälper någon. Och i lötene det bara tid att stola kvinnor. Vi 130 kronor om månaden kan du stola en kvinna. Och i 3 år. Och tog jag vid vant att när 3 år så skulle kvinnorna vara så självständiga som görligt. Självt om vi vet att vi alla togna en fällskap in i landet nu kommer där samman ösne så att vara en Miriam-kvinna i Liberia det är tojenek för kvinnor tror att de är väl att vara vi i en fällskap och där mötas tvärförnar i månaden och kan mötas till att stola kvarierare och mötas ösne till att bya samman att fortälja samman ösne. Fortälja om det som det gör till dagligt. Och vi tar en Facebook-sida som du kan få mer kunning. Och inte du har stola så kan du sätta det i samband med Hilde vidare.